Nylig avslørte NRK, VG og Dagbladet at de går inn i et historisk samarbeid for å forhindre spredning av falske nyheter. Sammen skal de lage faktisk.no, et sted vi kan gå inn og finne ut om en nyhet er falsk eller ekte. Faktisk så kan du ikke skrive 150 sivile som er drept. Hvorfor ikke det? For vi vet ikke om de er sivile. Det kan være militær, kan være hva som helst. Skriv 150 mennesker. Ok. Ellers blir det falskt. Faktisk. Faktisk så er det bare jeg som jobber på faktisk.no. Og i dag så er jeg på NRK og sjekker at alt faktisk går som det skal her. God morgen forresten. Ja, faktisk så er god morgen ikke en riktig beskrivelse. Hadde du gjort det klokka 9 så hadde det vært en god morgen, men nå er den lagt etter 12. Så det er vel god formiddag som er rett beskrivelse av tiden. Strengt tatt så er vel god ettermiddag som er den riktige beskrivelsen av tiden. Og strengt tatt. Strengtatt.no har som formål å overvåke faktisk.no, slik at de ikke begår noen grove feil, som strengtatt kan slå feil ut. Strengtatt, så er det lunsj nå. Faktisk, så stemmer. Faktisk, så må jeg på herretoalett. Strengtatt, så er det et handicap-toalett. Faktisk, så er det viktig at menn også sitter når de tisser. Strengt tatt så skal man egentlig sitte på huk oppå doringen. Se der ja, fruktlunch. Strengt tatt så er vel bananen et bær og ikke en frukt. Ja, faktisk så burde du skrelle den andre veien akkurat sånn som apene gjør det. Strengt tatt så er vel alle aper. Teknisk sett er vi alle bare atomer. Vel! Misforstå meg rett, men vet vi det hele tatt om vi eksisterer? Geir Tonsen Hagen fra teknisksett.no og Thomas Kvikstad fra velmisforståmegrett.no er leid inn av forvaltningsenheten og skal passe på at Oddvar i faktisk.no og Roar i strengtatt.no får gjennomført sine viktige arbeidsoppgaver. Man har sløyd, for eksempel. Matematikk og sløyd. Faktisk, så er det ingen som har behov for det. Og mens falske nyheter spres som ild i tørt gress på det store internettet, begynner denne sketsjen å bli ferdig for lengst. Egentlig er vel dette mer en gag enn en sketsj, skriven av en humorredaksjon som tykker de er veldig smarte og veldig flinke akkurat nå. I realiteten er jo det her bare samme vits om og om igjen. Egentlig har jeg rett, men da er vi enige om å være uenige. Sorry meg, men jeg jobber som klipper på den sketsjen her, og den er ferdig for lengst. Hold kjeften du, din klippe. Du har ikke myndighet til å